Dette er Meteorologisk institutt. Værvarsler som gjelder til i morgen middag. Dette værvarsler er på Vestlandet. Nei, langt ifra. Jeg er ikke noen kvarulant. Fordi jeg er et fornuftig menneske, men at de vil komme til bunns i enkelte ting, det kan da vel ikke noen fortenke meg i. Jeg har vært oppe nå i den der NRK, i Rikskringkastingen. Ja, og for å få tak i en bestemt mann der oppe som jeg gjerne ville snakke litt med. Det er den mannen som til enhver tid står og sier mot normalt. Eller normalen er. Hva er det den mannen mener med dette her bestandet? La oss for eksempel ta værmeldingene. Hver dag, flere ganger om dagen, står denne mannen og sier noe sånt og sånt. I dag er det falt 3 millimeter nedbør i Oslo siste døgn. Siste 30 døgn er det falt 71 millimeter. Mot normalt 62. Har det falt 71 millimeter nedbør, så har det vel falt 71 millimeter nedbør. Og ikke mot normalt annet enn det som er annet. Dette var det jeg ville komme til bunns i. Så jeg gikk opp i Meteorologisk institutt, ja, oppe på Blindern. Og der har du en masse med målingsapparater og det heter. Og da jeg kom opp der, så sto noen sånne potter der. Og den dagen så lå det 71 millimeter og skvalpet opp i en av de potterne. Og ikke mot normalt noe som helst annet enn det som hadde ramlet ned. Det er unormale ting her i verden om ikke den mannen skal gjøre det verden der. Og det, når det gjelder temperaturforhold, så er det ute på samme måten. Akkurat på samme måten. I Oslo er det nå minus 3 grader. På Tryvasshøgda er det 4,2 mot normalt 6,3. Jeg vil vite hvor kaldt det er når jeg går ut om morgenen. Jeg gikk til lumbago, ta hensyn til det. Jeg går ikke ut hvis jeg ikke vet hvor kaldt og hvor temperaturen er. Her må jeg 3 forskjellige meldinger på en gang. Jeg bor i Oslo, hva fanken skal jeg ha på Tryvasshøgda? Det er kaldere der enn der jeg bor, da. Da er det å holde meg hjemme, da. Og vet du hva? En gang som jeg var oppe på Røros. Jeg har noen venner og bekjente av meg på Røros, nemlig. Og du, verden hvor kaldt det var der oppe, da. Nei, det var ikke kaldt. Det var herlig fløtt meg som kaldt av det. Jeg holdt på å fryse meg både det ene og det andre der. Det var 36 kuldegrader der oppe. Og så tenkte jeg, nå som jeg er på Røros, skal jeg ta en peiling på den der fysaken i radioen, tenkte jeg. For han pleier å nevne Røros, nemlig. Det er hvis det kaldeste sted i hele verden, det er inntrykk av. Så sto jeg på 1830-meldingen, og riktig nok der kom det. På Røros er det nå 36 kuldegrader. Mot normal 42. Hører du hva jeg sier? Altså, det her holder vi på å fryse gjerne 36 kuldegrader, og så sier han det normale burde være 42. Ja, denne mannen er jo morder. Han er jo sadist. Jeg har aldri hørt på maken. Og sånn skal vi finne oss i. Det er den mannen jeg skal snakke med. Men han var dessverre ikke der oppe nå. Eller jeg klarte ikke å få fatt i det i alle fall, men jeg skal nok finne den. Og så er det noen andre der oppe også, som har noe som heter statistiske meldinger. Og det er notoriske usannheter. Simpelt hen. Fordi vi kan jo, det er jo offisielle ting, vi kan jo følge med selv. Og her for den dag så hadde han statistisk melding fra kvinneklinikken. I Oslo. Ja, og der så det, sier han. I februar måned ble det født 18 pikebarn og 20 guttebarn. Altså til sammen 38 barn. Mot normal 32. Altså, jeg ble så eitrande, sier han på det der, at jeg gikk opp på kvinneklinikken med en gang. Ja, jeg ville komme til bunns i det der. Og jeg har nemlig en reservelege som jeg kan snakke med der oppe. Og jeg gikk opp til han, så sa jeg, la meg få lov å se på unga deres på februar måned her, sa jeg. Og i bare elskverdighet så la han alle unga på en fjær foran meg. Det lå det 38 barn. Det lå 38 unge der, men det normale, det skulle vært 32. Var det 6 unormale unge på den fjæren? Thank you.
Det var seks unger som var der, som ikke skulle vært der. Ja, det kan jo gå til at omstendene har vært sånn at de ikke skulle vært der. Men det har ikke den mannen noe med. Har ikke noe med å blande seg borti meg. Ja, det har jeg aldri sett på maken. Og så hadde han, jo, han hadde mer. Han hadde en statistisk melding fra i fjor, ifra brandvesenet. Vet du, snille, gode vesener vår som ikke gjør annet å hjelpe til, og som gjør bare rett og slett for seg. Den, i 1962 brant det i Oslo 402 branner, mot normalt 408. Altså, efter den manns mening, så manglet det seks branner, altså. Hva? Skal vi gå bort og tenne på seks brannene for at den mannen skal få den normalt nå, da? Det er jo til å få fnatt der, skjønner jeg. Men dette var det jeg skulle opp og så snakke med disse her om i kringkastingen. Det var ingen av dem til stede. Men jeg skal nok opp. Jeg går opp igjen. Nå vil jeg gå herfra. Og hvis dere hører sånne meldinger en annen gang, og det kommer et unormalt skrik inn i mikrofonen, så er det jeg som har kommet opp der og veier. Da først er det blitt normalt for å være oppe.